check mic. Yo, yo, check mic. Mic check. Heftig shit du ikke kan forstå. Tommy P er i garasjen og øver nå. Ja, du Miguel. Grunnen til at jeg tok med deg i gruppa var at du var svart da. At jeg skulle få liksom sånn street cred eller noe, ja. Men du er ikke så innmari svart da. Hæ? Jeg er jo svart. Ja, da, svart, sier du! Du er jo bare adoptert fra Magaluf eller noe, jo! Jeg sier deg, du er ikke brunere enn mutteren og Ragnar etter et par uker på Kreta, jo! Og det er ikke akkurat fresht, ass! Jeg har laget et nytt move og greier, da. Men jeg har aldri spurt de gutta der om de kan være med i stedet for deg, da. Nei, Tommy, hei, jo! Badir og Surki, da nøtter de, ja. De kan jo ikke noe om hip-hop, de der. Hva mener du? Hip-hop er et hip-top, ja? Jo, skjønner du, det er et veldig bra utgangspunkt, ja. Dessuten så er de litt svartere enn deg, også. Det er litt mer street-cred eller noe. Miguel! Du, vi snakker, sa hils Felix og mora di, ja, og Isabel og di. Er dere klare, eller gutta? Det første vi må gjøre nå, det er liksom å få fiksa noe på klærne deres, da. Få de litt mer gangster, liksom. Men skal vi bare starte, eller gutter? Sånn at vi begynner, dere liksom backer meg opp på slutten av alle setningene, liksom. Sånn at det blir litt mer trøkk, da. Så pleier å gjøre det i USA, sånn. Så. Ok, er dere klare? Heftig shit du ikke kan forstå! Tommy P og P-ingen er i huset nå! Og det er ikke akkurat... Og at huset er mer i garasjen. Ragnar Fades lovte å rydde opp etter at han var her sist. Og alt ølbryggingsutstyret, det står jo her enda. Hva faen er det som skjer her nå? Dere må jo følge med på flowen. Det blir så vanskelig å liksom være med sånn helt fra starten. Ja, jeg skjønner. Kanskje vi kan ta en liten annen sånn øvingsgreie, liksom freestyle, da. Det er liksom at man finner på ting i farta, liksom. At man sier ting, litt sånn drittslenging til hverandre, da. Jaha. Jeg kan godt begynne, da, så ser dere hvordan det går, liksom. Ok. Badir. Ja, når jeg ser på deg, da ser jeg at du er lav. Du er ikke så lav, da. 1,73. Jeg vet at du er 1,73, at det var det siste målingen hos helsesøsteren. Men, yo, check, mic check, yo, 2011, freestyle battle, det er din tur nå, Badir. Jeg mener nå? Yo, jeg bare står her og chiller, og hvis du mener at jeg er så lav, så ser du dårlig til å ha så store briller. Store briller, sier du! Hva faen? Det er ikke akkurat fresht, da. Du kan moderere deg litt, grann. For jeg kan ikke noe for at jeg har det synet som jeg har fått. Du må si noe annet. Hva kan jeg liksom si da? Choke, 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 choke! Jeg lover deg, du må bare finne på noe annet. Du må finne på noe annet, heller. Du passer ikke til rap. Det neste vi kan teste ut nå, det er breaking, da. Så Surke, kan ikke du bare kjøre i gang og se hva du har å by på, liksom? Wow. Ja, men faen, Surki, hva er det der for en forbanna post da? Hva skjer med det der beinet ditt egentlig? Jeg skjønner ikke, ass. Nå skal ikke jeg være noen drømmeknuser her akkurat. Men dere klarer jo ikke å breakdance, og ikke klarer å rappe, så det er liksom vanskelig å ha dere med på scenen. Faen, det er jo Miguel, jo. Åh, jeg lover deg, heftig shit du ikke kan forstå. Badir og Surki er ute av P-gjengen nå! Miguel var bedre! Han var ikke akkurat helt sånn gangstesvart som jeg hadde tenkt meg. Men han har faktisk vært i Afrika, har du ikke det? Sharm el-Sheikh. Sharm el-Sheikh, ja. For han var på sånn kamel-safari, og skikkelig tørst ut i ørkenen her. Så nå kan egentlig det bare etse dere. Ha det, Badir og Surki. Jeg har ikke bruk for det akkurat nå, for nå er Miguel tilbake på. Heftig shit du ikke kan forstå! Tommy P og Miguel er back in business nå! Biler, damer! Og Miguel, nå har jeg en jævlig fet låt på, som jeg har tenkt på, som jeg kommer på nå. Som jeg tenkte sånn... Begging, begging you... Altså, må jeg legge på noe tekst innimellom der, for da skal jeg finne på etter hvert, da.